Hei, jeg heter Oda. I dag skal vi snakke om to ting. Vi lurer på om damer med kjærester liker bart på kjærestene sine, og om manner med bart liker barten sin. Noen gang tenkt på bart? Nei, dessverre. Jeg synes ikke det er så fint med bart. Hei, har du en mann med bart? Nei. Liker du å ha hatt det? Nei. Ok. Liker du barten din? Sånn passer. Det er ikke jeg som bestemmer at jeg skal ha bart. Det er da. Det er truen. Liker hun bart? Tydeligvis. Ok. Nå skal vi ta en tur på politistasjonen og se om det er noen der som liker bart. Liker du bart? Nei, ikke så veldig. Har du kjæreste med bart? Nei. Vil du at han skal ha det? Nei. Ok. Tusen takk. Vær så god. Det var nesten ikke så mange der som virkelig vil bart. Jeg lurer på om du liker bart. Egentlig ikke. Har du vurdert å få den bart? Jeg har prøvd den et par ganger, men bare litt grann. Ok. Liker du bart på mann? Ja, det gjør jeg. Har du en mann med bart? Jeg har hatt en mann med bart. Ja. Hvorfor liker du bart? Jeg synes det er litt fint og mandig. Hvorfor liker du bart? Ja, for at jeg får meg å se bedre ut. Liker du manner med bart? Nei. Jeg synes ikke det er fint. Har du en mann med bart? Nei. Hvorfor liker du ikke bart? Nei, jeg synes det er ikke fint. Ok. Liker du bart? Det kommer an på person, egentlig. Har du en mann med bart? Nei, men han har hatt bart, ja. Hvorfor liker du ikke bart? Det er sånn som jeg sier, det kommer an på person. Ja. Liker du manner med bart? Har du en mann med bart? Nei. Hvorfor synes du det er fint med bart? For da er jeg kjøpt på bart. Ok, takk. Ha det. Liker du bart? Enkelte kler det, og enkelte gjør det ikke. Ok. Hvorfor synes du det? Det har noe med åndsvekt og personlighet å gjøre. Ok. Ja. Ja, tusen takk. Ja. Liker du bart? Egentlig ikke. Jeg synes veldig glad i bart. Hvorfor liker du ikke bart? Jeg synes de er finest ut. Enkelt og greit. Ok. Det er kommer sikkert litt an på mann. Ja, det er ikke så fint på damer i hvert fall. Ok. Liker du bart? Nei, ikke stor selv, nei. Så du har aldri tenkt å få deg bart? Ok. Liker du bart? Det kommer litt an på hvordan den ser ut. Ok. Liker du en spesiell type bart? Mustasje eller noe sånt? Ja, det er jo litt tøft kanskje hvis de har sånn ordentlig snurrebart. Hvorfor liker du akkurat snurrebarten? Nei, for den ser litt spektakulær ut hvis det er ikke snurrebart. Ok. Liker du barter? Tenker du bart på deg selv eller bart på andre folk? Bart på manner? Nei, jeg tror ikke det. Ok. Hvorfor synes ikke du det er spektakulær? Nei, jeg synes det blir liksom å dekke over ansiktet litt. Det er ikke helt så... Ja, det gjør noe med ansiktet. Ofte vi manner som har bart, de ser gamle ut, synes jeg. Ok. Liker du bart? Ja, jeg liker bart. Hvorfor liker du bart? Det er vel mest fordi at jeg ikke kan få det selv. Jeg har lyst på bart, men jeg kan ikke få bart. Jeg får det i hvert fall ikke nå. Hvorfor har du lyst på bart? Jeg synes det ser kult ut. Jeg synes det ser kult ut med bart. I hvert fall å ha muligheten til å gro bart. Kanskje jeg får det en gang. Ok. Lykke til! Skulle ønske jeg kunne få bart. Jeg får bare sånn liten pjuskebart. Ja. Hvorfor liker du bart?
undersøkelse der vi spør 36 personer om hva de synes om bart. Vi spør om de liker bart, om de ikke liker bart, eller bare på enkelte personer. Det er 6 personer som liker bart. Og så er det 16 personer som ikke liker bart. Og så er det 14 som liker det, spørs hvilken person. Slutt!